Jeg kommer fra Difi, eller Direktoratet for forvaltning og IKT. Vi jobber blant annet med veiledning av anskaffelser. Og da spesielt veiledning og verktøy for innkjøpere som skal gjøre anskaffelser. Men her for to år tilbake så vi at det finnes jo et par andre parter også ved anskaffelser. Den skal vi ta om to sekunder. Og det er leverandørene. Det går ikke an å bare kjøre anskaffelser og bare tenke på innkjøperne. Vi må også tenke på den andre parten, leverandørene. Og det som vi har fokusert alt for lenge på, det er grensene som for det handlingsrommet vi egentlig jobber innenfor. Og det er akkurat det Tor André er så veldig klar på, at det er rommet vi skal se på, ikke grensene. Vi skal vite hvor de er, men det er ikke der vi skal være. Vi skal være inne i rommet og samhandle der. Så det som jeg og min kollega Elisabeth Sundholm, som sitter her på andre rad, vi har jobbet med, det er rett og slett å opprette en egen side på anskaffelser.no, som er Difi sin egen veiledningsside for innkjøpere. Der finnes det masse veiledning, masse verktøy, beste praksis og så lignende for å gjøre gode anskaffelser. Men vi har også opprettet en egen side for leverandører. Der ligger veiledning, beste praksis, verktøy, filmer for leverandører i hvordan gjøre gode tilbudsprosesser. Nå sa jeg litt om hva Difi jobber med, og leverandørdialog og historikken bak det. Det vi tar for oss, vi samarbeider selvfølgelig nært med leverandørutviklingsprosjektet. De tar for seg de innovative, litt store anskaffelsene, mens vi tar for oss egentlig alt av dialog. For det finnes de små innovasjonene også. Så det er viktig å ivareta de også. Man kan alltid tenke nytt når man gjør innkjøp, uansett, og prøve å se hva som finnes i markedet. Så vi tar for oss hele prosessen, og ikke minst hvordan få fundamentert det etterpå, når kontrakten faktisk er skrevet. For det må vi også tenke på under planleggingen. Hvordan skal vi få ut gevinstene her, når kjøpet faktisk er gjennomført, eller når kontrakten eller leveransen starter? Så det er også viktig. Skal vi se her nå, hvilket... Der ja. For det har vært en stor endring i hvordan kjøpe varer og tjenester. Det har vært en kjempe eksplosjon. Og spesielt så er det aldri vært enklere å få tak i det man trenger. Og det har aldri vært enklere å finne informasjon, mennesker eller kompetanse som du trenger. Det har IKT hjulpet oss med spesielt. Men det fører også til at vi må ha noen endring i holdninger og vaner. Som kjøper så må du fokusere på å gi markedet et godt bilde av behovet ditt. Du må også åpne faktisk muligheten for at selgerne skal få lov til å grave litt i behovet ditt. Og kanskje finne ut situasjonen bak de behovene som du har identifert. Og som kjøper så må du være villig til å ta denne risikoen og faktisk stille spørsmålene. Være der i dialogen. Tørre å få nei. Og grave enda litt mer. Kravene for brukerne våre også har blitt endret. Og dem skal vi også tenke på, for det er også en tredjepart inni dette her. For de forventer at vi samarbeider, at vi har dialog. Og de forventer også at de får en tjeneste og varer tilpasset deres individuelle behov. Så det vi skal gjøre, vi skal ikke bare lenger spare disse pengene. Vi skal faktisk også gi trygge barn, og vi skal også gi, ikke minst, en alderdom fylt av menneskeverd. Og det er jo derfor vi er her i dag. Det er kjempespennende. Så hvordan gjør vi da det? Jo, vi må være i en situasjon hvor vi endrer tankemåten vår. Vi må tenke, hva er det for noe som skal til for at vi skal møtes i denne gode dialogen? Og jeg tror det er to ord, to enkle ord. Og det ene er tillit. Vi skal ha tillit til hverandre. Vi skal ha tillit til oss å kunne stå der som innkjøpere og si at jeg vet ikke. Jeg vet hvor jeg vil, men jeg har ikke peiling på hvordan jeg kommer dit. Det må du hjelpe meg med, kjære leverandør. Jeg kan fortelle hvilke behov jeg skal ha oppfylt. Du må hjelpe meg på veien. Og leverandørene må også ha muligheten
og ha tillit til å faktisk stå der og så si at jeg stoler på det du sier, at det faktisk det du kommer til å kjøpe. For jeg vet at leverandørene der og tenker at estimert omsetning. Det her kommer de til å bryte allikevel. Så jeg gidder ikke å gå helt inn. Jeg gir ikke det beste. Men det å faktisk tørre å legge det på bordet, og kanskje også legge fram bedriftshemmeligheter der, når du sitter her i den dialogen, det tillit. Men som jeg sier også, tørre. Med andre ord, dere må ha mot. Mot til å utfordre. Mot til å tenke nytt, og mot til å tørre å ta det steget og ikke være helt sikker på om foten treffer. Det tror jeg kjempeviktig her i dag. For hva det vi ønsker? Hva det man som leverandør ønsker? Man ønsker de der gode, gammeldagsene. Når jeg begynte som innkjøper, så var det 98. Som jeg sier, jeg var innkjøper allerede forrige årtusen. Det som jeg var vant med da, var at det var disse gode møtene, hvor du satt med en kopp kaffe, satt og diskuterte fremtiden, og hvilke behov som vi kom til å ha i fremtiden. For rett og slett å modne leverandørene. Og leverandørene spurte, hva egentlig det egentlige behovet ditt? Og jeg kunne svare på det. Og så plutselig oppdaget jeg kanskje det at, oi sånn, jeg trodde at jeg visste behovet mitt. Men så faktisk så var det kanskje noe helt annet. Fordi jeg fikk de gode spørsmålene, de gode bollplanken. Leverandørene har også muligheten til å spørre, hva finnes? Eller fortelle, hva finnes i markedet? Gi en informasjon om det, for at du som innkjøper, så kanskje du bare forholder deg til den leverandøren du vant til. Og da har du egentlig veldig begrenset med informasjon. Og jeg har møtt mye innkjøpere som gjør sånn og sier, ja, jeg kan dette markedet inn og ut. Kan dette her, alt sammen. Og spesielt fagpersoner. Men det å være faktisk litt ydmyk og kunne kanskje si at jeg skal i hvert fall teste om jeg kan det. Jeg skal høre litt med markedet. Og fremtidige nye behov. Hvis ikke vi snakker sammen, så får vi jo ikke opp de der nye behovene. Vi får ikke stimulert det, og vi kan ikke bringe det fram på banen. Og det som skjer i dag da, sitter vi der og har disse gode samtalene. Forhåpentligvis så får vi det her i dag, og kan modnes litt og tørre å ta det steget. Men det som skjer i dag, det vet jeg hvordan det ser ut. Innkjøperne sitter alene ved kaffekoppen. Og hva grunnen til det? Jo, vi har for lite tid. Har ikke tid til å drive med den markedsdialogen. Dette det her må vi få. Vi må ut i konkurranse ASAP. De skriker etter det. Men hva skjer når vi kutter tid i planleggingen? Vi må bruke masse tid etterpå med å tilpasse. Eller gå klagesaker eller innsynssaker. Så det å bruke tid her, det sparer massevis av tid etterpå. Så vi redde. Jeg overtok som interkommunal innkjøpssjef i 2008 på Nedre Romerike. Og de som husker en viss vannverkssjef der, så kan dere tenke dere hvor redde innkjøperne var for å gjøre noe som helst, eller snakke med noen som helst av leverandører. De var kjemperedde for å ha kontakt med dere. Og det har jeg sett at andre også har. Det har ikke bare med Nedre Romerike å gjøre. Men det har begynt å mildne. Man har begynt å se muligheten til å samsnakke seg. Man ikke så redd enda lenger. Og det synes jeg viktig. Og så disse gamle vanene da. De vanskelige. Men jeg tror virkelig på dette her. Jeg tror virkelig på denne metoden. Fordi at gjør du det en gang, så det ikke så vanskelig neste gang. Jeg tenkte jeg skulle fortelle en historie. Jeg har en venninne som heter Karina, som jobber som sykepleier. Og leverandørdialog pleier jeg også. Vi pleier å diskutere mye dette her, mitt fag og hennes fag. Og jeg sier at den der innsatsen ved leverandørdialog, den jo så lav. Og risikoen, den er så liten. Og gevinstene så store av å snakke sammen. Ja, det helt greit, sier hun, men at jeg skal bare ha disse her møblene, og så skal medisinene og alt dette her, alt skal bare være på stell. Så jeg tenkte jeg skulle gå igjennom en liten diskusjon jeg og Karina hadde. Så skal vi følge henne en helt vanlig morgen, og så skal vi se på hvordan det når hun på vei til jobb. Hun forsikret gjennom vår forsikringsavtale, og har fått lønn i dag. Hun registrerer seg når hun kommer fram til jobben, går inn i garderoben, hun slår på lyset, tar på seg en nyvasket uniform, og renser hendene
før hun springer bort gangen for å ta telefonen som ringer. Det kollegaen som forteller at han blitt syk, og de må finne en vikar for han. Hun sukker oppgitt, skriver ned en melding til personalansvarlig og setter seg ved PC-en for å sjekke loggen til første pasient. Hun finner fram nødvendige medisiner, tar med seg frokosten inn på pasientens rom for å starte dagens arbeid. Allerede her så har hun brukt 20 rammeavtaler som innkjøperen må få på plass. 20 rammeavtaler, og det før lønnskostnadene begynner å rulle. Der ser du hvor viktig det å ha ting på plass og effektivisere hver eneste lille avtale. Tenk om alle disse konkurransene har blitt gjennomført på mest kostnadseffektive måte og funnet de beste løsningene. Tenk hvor mye penger vi hadde spart og hvor mange ekstra sykepleiere vi kunne ha ansatt. I stedet for å kutte hoder, så er det å kutte kostnader. Vi har selvfølgelig visse lover og regler å forholde oss til. Og det man veldig opptatt av, at man skal finne disse lover og reglene. Så ta fort da. Hva sier lovene og reglene her i forberedelsesfasen hvor vi er nå i dag? Jo, vi sier at dette her med taushetsplikt. Det kjempeviktig. Hvis dere føler at dere har bedriftsinformasjon som dere ikke helt sikre på, om dere ønsker å dele med innkjøperne, så si det. Gi beskjed om at dette her ønsker at vi skriver en taushetserklæring på. Og det helt greit. Innkjøperen skal bruke den informasjonen han får, og ta den generelle informasjonen og bruke den i konkurransegrunnlaget. Så han ikke føler det begrenset ved det. For det benyttelsen av informasjonen som det eneste som det står noe som helst grense på. Og der står at det skal være likebehandling. Alle leverandører skal bli behandlet likt. Det skal være åpning for at alle kan delta. Det skal være så bred konkurranse som mulig. Det det eneste som står i loven om offentlige anskaffelser. Det et kjempehandlingsrom som metoden til leverandørutviklingsprosjektet har funnet en veldig god metode på. Så, som innkjøper da, hva skal du være god på? Jo, du skal ha innsikt i situasjonen bak kundens behov, det har jeg sagt. Du skal også tilpasse tilbudet til behovet, og ikke behovet til tilbudet. Husk på det i dag. Her det snakk om å tilpasse seg til behovet som innkjøperne gir beskjed om, eller forteller om. Tilbudet må vise hvordan man tilfører kunden verdi, og det viktig. Det ikke nok å bare fortelle hvordan dette her unikt, men dere må fortelle hvordan dette unikt for kunden. For kunden klarer kanskje ikke alltid å se det selv. Og du må kunne bestemme verdiøkninga. For hvordan i all verden skal innkjøper, når vi ser disse tilbudene som kommer inn, jeg har sittet som innkjøper selv ganske mange år, og alle tilbudene som kommer inn sier at vi best, vi har de beste prisene, vi har mest erfaring, vi har de beste ansatte og de beste referansene, vi har de beste tekniske løsningene. Og så kan du sitte der som innkjøper, lekmann, og så prøve å finne ut av, ok, de prikk like. Nei, jeg går på pris. Så det å finne ut, hva unikt med meg? Hvorfor jeg unik for innkjøperen? Da har du vinneroppskriften. Og du må bestemme det. Og så sier jeg også ofte det når jeg ute og holder kurs, jeg og Elisabeth, at prøv å veilede kunden i stedet for å sitte og vente på beskjed. Og det jo derfor dere her i dag, 25 leverandører som her i dag, som her for å veilede i stedet for å sitte og vente på at det kommer ut en konkurranse på Doffin. Dere har skjønt det. Dere der. Dere der for å veilede. For å gi kunden, den beste potensielle kunden, den beste mulige informasjon, sånn at han blir en bra bestiller. Han blir en bra innkjøper. Vi jo så veldig fokusert på dette med bestillerkompetanse. Det så lav bestillerkompetanse her i dette landet. Ja, hvem som skal gi oss den kompetansen? Det jo leverandørene. Så det supert at dere her i dag.
så må dere tåle den spenningen og friksjonen I kommunikasjonen. Dere må tåle å få nei, dere må tåle å gå på nytt og finne en annen løsning. Ok, rett kvalifikasjonskrav, den møter vi overalt. At ja, men det så høye kvalifikasjonskrav, jeg har ingen mulighet til å delta. Hva gjør du da, hvis det glemt viktige krav som felles for bransjen? Hva gjør dere I bransjen da? Går dere inn til felles bransjeforening og så sier at, vet du hva, her ser vi så mye som vi ønsker å gi informasjon til potensielle kunder om. Kan vi samle hva som de felles kravene? For vår bransje, og gi den til informasjon til innkjøperne. Jeg helt sikker på at innkjøperne hadde jublet. Det stilles for strenge, urimelige og unødvendige krav, har jeg hørt masse. Ja, hva sier du da? Gir du beskjed om det? Eller sitter du der og tenker at dette burde innkjøperne ha skjønt? Jeg leverer ikke tilbud I protest. Jeg har møtt dem som gjør det. Det helt umulig for innkjøperne å få vite det. Og vite hva som egentlig skjer, hvis ikke den får beskjed. Og kravene tyder på ulovlig favorisering. Hoffleverandør. Den møter vi. Hva stiller du for noen slags spørsmål da? Sitter du der og sur, eller snakker du med innkjøperen? Det kan jo hende at innkjøperen faktisk ikke har gjort en bra nok markedskommunikasjon I forkant. Og vet ikke, faktisk. Det kan være rett og slett at man ikke vet. Og så tør man ikke å være så modig og si at dette vet jeg ikke. Så for oss å se på, så gjorde vi en pilot, eller under en pilot nå I høst, hvor vi tar for oss bransjen renholdstjenester, for alle trenger renholdstjenester. Så derfor så gikk vi ut, og så vi på dette. Vi har kjørt et kurs, som vi har kalt det for. Jeg ville kalt det kanskje for en læringsarena, Men der hvor vi tar for oss leverandører og innkjøpere I bransjen renholdstjenester. Alle innkjøperne skal eller på vei eller underveis til å lage en konkurranse om renholdstjenester. Og alle leverandørene leverandører av renholdstjenester. Sammen så har de da gått sammen I grupper, akkurat sånn som dere skal gjøre I dag. De har sittet sammen. Her det da fire leverandører og en innkjøper. Jeg må jo fortelle litt historien bak henne også. Hun innkjøper fra Asker kommune. Absolutt anerkjent som en av de beste innkjøperne, beste kompetansepersonene I Norge på renholdstjenester. Hun var veldig klar på første samling. Vi kan anskaffelser av renholdstjenester. Dette kan vi. Vi beskriver best hvordan renholdstjenestene skal utføres. 100% pris, det eneste måten å håndtere dette på, sier hun. Efter to samlinger så var hun veldig klar og rakk opp handa og sa at «Til og med jeg må nå innrømme at ja, vi kommer nok til å tildele på kvalitet fra nå, ja». Hva har skjedd? For en person som så kompetent, for det ikke det at hun har mistet kompetansen. Det bare at hun har fått litt bredere innsikt I hva som egentlig skjer. Og hvordan dynamikken kan utnyttes på best mulig måte. Og det har gjort ved at her sitter da fire ulike konkurrenter. Som sammen jobber sammen med innkjøperne for å finne de gode løsningene på å definere noe så vanskelig som kvalitet. Eller hvor mye veier en fisk, som en av leverandørene kalte det. Så emner da. Jeg tenkte at hva kan jeg dra med meg fra det kurset og til dere I dag? Jo, jeg kan gi I hvert fall et forslag på hvilke emner dere kan diskutere senere I dag, utifra hva de diskuterte. For eksempel... Hva kvalitet? Spør leverandøren om det. Hva kvalitet av denne leveransen som jeg skal ha? Hvordan ville du definert det? Og hvordan skal jeg skille mellom dere? Hvis jeg skal ha kvalitet som tildelingskriterium. Og hvordan skal jeg spesifisere opp det? Hva inngår naturlig I avtalen? Og hva bør ligge som opsjon? Og I det mener jeg, sånn som når jeg gikk ut på konkurranse på asfalttjeneste for eksempel, så kjørte jeg alt sammen, pris for asfalt, tonnpris. Og så var det en leverandør som sa til, vet du hva Tanja, det ligger alt for mye risiko I denne prisen her, for her ligger det for eksempel vinterproduksjon av asfalt. Det kjempedyrt for oss å holde oppe fabrikkene som produserer asfalt på vinteren. Og det må du betale for hele sommerhalvåret også, ved at du gjør det på denne måten. Aha,
Da legger vi det, da trekker vi avtalen, så, eller konkurransen, og så legger vi det som option. Og så bør du tenke her I dag også, hva bør ligge utenfor? Hva essensen av det du skal kjøpe inn, og hva vil øke prisen? Og da kanskje jeg skulle legge det som option. Hvordan styrer sortimentet og utviklingen av dette I løpet av hele kontraktsperioden? Kjempeviktig. Hvordan skal vi jobbe med dette her? For det vi kjøper I dag, det noe helt annet enn hva vi egentlig ønsker å kjøpe om 4, 5, 15 år. Så det å få til den utviklingen inn I konkurransen, eller kontrakten, det bør du tenke på og diskutere også allerede nå I forberedelsen. Hvilke mekanismer finnes for å utvikle sortimentet kontinuerlig? Og hvordan ivareta de ulike prismekanismene, regulering av konsumprisindeksen og valuta gjennom hele avtalen. Tenk gjennom det. Diskuter det. Hvordan kan oppdragsgiverne tilrettelegge for at leverandørene skal lykkes I sin leveranse? Superviktig spørsmål. Hvordan skal jeg legge til rette for at du skal lykkes I leveransen din? Svar ærlig på det tilbake, leverandører. Og hvilke kontraktskrav de viktigste? Og hvordan sikrer vi at de oppfylles gjennom hele leveransen? Tenk på det allerede nå. Legg til rette til det allerede nå. Så får du en kjempegod leveranse etterpå. Sånn så det ut når de satt en til en møter. Disse her som har vært med på dette kurset. Han innkjøper fra Hamar kommune. Hun leverandør. Han hadde med seg konkurransen sin. Gikk igjennom. Sånn ser tilleggingskriteriene mine ut. Hvordan ser det ut for deg? Hvordan skal du levere godt på dette? Hvordan skal du vise din unikhet? Spurte han 8 forskjellige leverandører. Da får du en viss tanke på, ok, hvis jeg gjør sånn og sånn, da finner jeg den rette for meg, for mine behov. Så slutt, noen sitater på hva folk mener etterpå, når de har gjort disse en-til-en-møtene, disse gruppemøtene som dere skal gjøre her I dag. Jo, en leverandør som sier at dette var effektivt. Jeg fikk truffe mange innkjøpere I løpet av kort tid, akkurat sånn som her nå, nasjonal møteplass. Perfekt! Her kan dere effektivisere I stedet for å springe til 428 kommuner, som det ble sagt I sted. Rekke ulike behov og måter å jobbe på. Lære av hverandre. Både leverandør og leverandør. Leverandør innkjøper, og ikke minst innkjøper innkjøper. Jeg synes det å ha erfaringsutveksling med innkjøperne, og lære hvordan best leverer gode anbud, det var spennende. En lærerik dag. Åpenhet og kommunikasjon I fokus. Erfaringsutveksling, begge veier. Nettverksbygging. Supert. Kanskje man ser at man for liten alene. Kanskje jeg finner en annen som jeg kan samarbeide med og levere tilbud sammen med. Noe som gjør at jeg kan konkurrere på en helt annen måte. Oppdragsgiverne på sin side sier at jeg spesielt fornøyd med gruppemøtene og muligheten å diskutere anbudspapirene. Jeg fikk både god læring fra foredragsholderne og gode tilbakemeldinger fra leverandørene. Samtidig så var disse korte en-til-en-møtene en god opplevelse som jeg kommer til å gjenta I egen regi. Ah, endelig. Man føler seg trygg, man kan gjenta dette alene. At jeg fikk god tilbakemelding og ærlig informasjon uten frykt for å påvirke konkurransen. Akkurat sånn som ofte mange av innkjøperne og leverandørene tenker at jeg tør ikke å være ærlig her. Jeg tør ikke å gi hele bildet, for da får jeg ikke lov til å delta I konkurransen. Så, det vi ute etter, det mot. Vis mot I diskusjonstemaene I dag. Det budskap fra Difi. Og gjør sånn som den mest modige personen jeg vet om I hvert fall har sagt. At, som Mandela har sagt, at it always seems impossible until it's done. Så gjør det I dag. Lykke til.